så litt rusketid I stand med tanke på å matche verdensnivået. Så kommer UMS-svømmerne og klinker til, og kanskje får vi for første gang faktisk ganske stor sannsynlighet for det, at det må svømmes under 1.05 for å gå til en juniorfinale på kortbane. Da begynner det å hjelpe. Vi skal gjerne ha et par av dem med på minutter blank I løpet av en års tid, men det en annen historie. Hedda Ørestad, ikke kjempe langt foran, har med seg ikke uventet Astrid Julia Halvorsen oppe I ballen 5. En suverene 200 meter vinneren som ikke noen gigantensbundavgjør. En maler, jent og trøm. Og Ørestad klart fremme. Ja, vi har vært å se om vi klarer å hamle opp med forvående innvinner. Ja, det spørs om ikke Ørestad har den rimelig innenfor. Det var tomt på sluttet. Ja, ja. 1.03.50 og vinner.